Tenkte jeg kunne mimre litt igjen. Reunion. Gammelt DOS-spill fra 94. Det var litt nyere enn jeg kanskje trodde, men et spill jeg spilte før i tida. Si at det er en fin mix mellom Master Orion, SimCity, og så har en story. Stilig intro på det spillet her. Så har vi jo Reunion. Og jeg trykker sånn. Håper spillet ikke krasjer. En ting med spillet er at det kan være litt ustabilt i starten. Middle of the 22nd century, the Earth enjoys a period of prosperity and peace. Majority of weapons are abolished. Humanitarian and ecological problems are gradually eliminated. Any nation showing aggressive tendencies is dealt with swiftly by UN military forces. Eventually, the Earth is a conflict-free zone. In this enlightened atmosphere of unity, scientific progress accelerates. Fred på jorden. 2563. Over 50 years of dedicated research comes to fruition when the UN Nuclear Research Laboratories successfully combine elements of Einstein's unified field theory with antimatter physics, creating a new form of spacecraft propulsion. A new form of power can literally warp the fabric of space, and therefore bring points within it closer together. This makes travel between solar systems in a relatively short time period a distinct reality. Governor, reality. 2575. Two fully equipped research ships leave Earth. Their mission is to find other Earth-type planets suitable for colonization. Explorer 1 is listed as missing, presumed dead. Explorer 2 completed her mission successfully, returning to Earth after locating several habitable planets in a distant but reachable section of the galaxy. Det er verdt å nevne at vi er jo da Explorer 2. 2650. Explorer 2 is refitted in space dock and made ready to travel back to the new planets. (2616). A strange uprising begins on Earth. People are becoming hostile and overthrowing the establishment. A
bloody conflict ensues in which the growing number of rebels are victorious. Moro hvordan de tar seg god tid med introen på det spillet. Ganske deilig, egentlig. Ganske kul intro, men... Også litt morsomt at de bytter musikk mellom hver scene. Escaping from Sector 2. Warning, intruder alert in Sector 4. I repeat, intruder alert in Sector 4. Veldig Star Wars-inspirert. Venter bare på Darth Vader. The rebels take control of planet Earth. Så har jorda blitt tatt over. Men rett før det så drar vi av gårde med The last Explorer 2. order of the old regime was the emergency departure clearance for Explorer 2. Explorer 2 leaves the solar system behind and heads for the new planet. The new launch window causes the ship to pass through an uncharted asteroid field on its way. There is damage to the warp field generators. 2621.
Explorer 2 arrives at the new solar system. The crew escape using safety pods. Most do not make it to the new Earth. Shortly, a new Earth colony is formed. The struggle for survival begins. Present day. New Earth colony is now well established and close to old Earth technology at time of uprising. A new leader has emerged with the full backing of the populace. Vi vil jo velge hvem av de vi skal His være. mission to Skal return jo to dame space eller and mann? reconquer the Earth. To reunite. Unite. Men de to vi så i bildet før der, er jo de du kan velge mellom, da. Vi trykker New Game. Da er jo venstre side er dame, og høyre side er da mann. Så det er jo akkurat det samme hvem av du velger. På streamen så er det kanskje greit å bare være mann, og så glem det. Det har ingenting å si. Det første jeg gjør i spillet er Commanders. Så må vi kjøpe en builder, og så må vi begynne å bygge på kolonien vår. Da hirer vi han, så går vi inn her. Og det første bygget jeg da bygger, her ser jeg at jeg har 2 aktiv og 1 stock mine. Da trenger jeg å bygge en mine, sånn at jeg kan få plassert ut den mineren jeg har i stock. Og så ønsker vi også, hvis vi går på planeten, så har vi 30.398 people. Jeg har tax på normal, den setter jeg opp til høy med en gang. Og så bruker jeg høyre-knappen for å scrolle. Så går det an å, du kan jo velge bygget med å trykke nedover her. Eller du kan bare trykke på det bygget du har tenkt å bygge. Så gjør sånn. Det er nesten den raskeste måten å gjøre på. Da bygger jeg bare masse buildings for å få større population. Sånn at jeg kan få mer penger. Så det er også verdt å nevne at jeg spiller jo... Det er jo 2 utgaver av spillet her. Det er DOS-versjon og også Amiga. Så jeg spiller jo DOS-versjon. Og DOS-versjon så er det jo 2 forskjellige utgaver du får tak på. Det er jo diskett-versjon og CD-versjon. Oi, skal vi se. Ikke det jeg skulle med. Men diskett-versjon er ganske ustabil kontra CD-versjon, så få tak på CD-versjon hvis du skal spille. Så CD-utgaven krasjer ikke like mye. Og spesielt DOS-box er mye mer stabilt med CD-utgaven. Så skjer en event her at your satellite were destroyed. Så trykker på en liten sekvense. Og det er jo skripta da. Det er det som er spillet, at det er en story, kan du si. Spillet er litt mer skripta enn Monster of Orion games her. Så det er sin egen lille greie, egentlig. For satellite carriers. Vi har den nå. Og så skal vi innom Jade. Får vi litt beskjeder. Kan jeg kaste bort en satellitt der. Oi, you lost the contact with your satellite. Trykker ut på kartet, så ser vi jo høyre siden, Janosian Fleet. Så vil jeg si at det er aliens her. Jeg kan ikke hilse på de med satellittskipet mitt. Men det er bare å huske da. Galilei.
Jeg bygger en til. Ja, så skjer en event der. Ansiktet mitt forsvant, men det er artig. Så har vi endelig klart å decode transmission. Sier at de vil jobbe med meg. Arbeide med meg. Kan være mer specific. Så de holder på å utvikle et veldig effektivt transferskip. Og det de ønsker at jeg skal gjøre er å sende scientisten min til dem. Spør de om jeg aksepter det. Det er bare dumt å ikke gjøre det, så ok. Sjekka. Så fikk jeg SOS fra John Oceans, og da sier det er nå spillet begynner, holdt jeg på å si. Sier at the Morgals are planning an attack against our base. De trenger da hjelp av oss. Og hva skal vi slåss med? Vi har jo ikke noe våpen. Da vil jo de sende planer til oss av hvordan vi bygger våpen, og det trenger jo vi. Så vi vil gjøre det beste vi kan for å hjelpe de. Bare synd at det er ikke nok. Jeg skal ikke researche det, jeg kan bare bygge det med en gang. Attention. Sånn, the Morgals have attacked and destroyed the Janosian base. We are deploying more and more forces in this resystem. Så det er jo dessverre en del av plottet, det er ikke noe du kan gjøre med det. Men sånn er det. Production. Select. Kan jeg jo Research. se, matte 5 har jeg, fysikk 5 har jeg, electricity 4, så det er ingen grunn til at jeg ikke får den. Enemy fleet approaching Amnesty System Planet New Earth. B. Så nå må jeg lage en ny flåte. Kan jeg få Starfleet, ja. Det jeg alltid gjør på spillet her. Ok. Så Message. Hunter. Og så sånn, B. så det er Commander. alltid greit å ha en commander også. Fighters. Så har vi han Hire Me or I Kill You, 3800 credits. Så har vi han på 45 000, har ikke råd til. Han har vunnet masse kriger, og så har vi han som jeg absolutt ikke har råd til på 300 000. B. Jeg gidder ikke å kjøpe han Commander. dårligste. Fighter. Message. Ja, så blir jeg angrepet. Så mister jeg en hunter. Så jeg trenger ikke noe commander for å ta den første her uansett, ser jeg. Commanders. Så da Fighters. spørs det om jeg skal ha han, eller om jeg skal, da venter jeg til neste gang jeg blir angrepet, og så kjøper jeg han eller han, avhengig av hvor mye penger jeg har. B. Bye. Ok. Message. Venter vi de. Attention. Kom en call message. Han vet at vi slåss mot The Morgals. Kan jeg velge mellom de to? Jeg tror det er den første som er best. Han vil supply oss med våpen. Kan jeg si at ikke jeg trenger hjelp, men det er ikke noe poeng med det. Vi bare ber oss om å deale med de konfidensielt. Production. Select. Så da fikk jeg vel B. Research. ja, jeg må researche Starfighter. B. Mirak 3, der er det Morgul-fleet. Surface. Satellite deployed. Satellittskipet mitt får jo ikke akkurat gjort så mye mot de. Starmap. Det er greit å Surface. bare sende en satellitt til hver av planetene der. Greetings, Bergonians. Vi trenger Energon.
Det er kontrakt med Calls, og så lurer jeg sikkert på om jeg kan gi de en Ergon, tenker jeg. Skal jeg hva de vil gi meg i return. De vil gi meg 100 000 kredits for 10 000 i Ergon. Jeg vil gjerne ha noe annet. Kanskje en ting. De kan gi meg Battle Tank for 10 000 tons av Energon. Aksepter jeg det? Eller så kan jeg velge meg å be ha penger om å gjøre Battle Tank. Da tar jeg gjerne Battle Tank igjen. Jeg nå skal ta angrep Morguls etter hvert, så er jo det veldig viktig. Starmap. Så må vi Starmap. gå her. Surface. Planety. Starmap. Ja, så du må her, og så må du velge flåten din, og så trykke på maskingeværet. Da ser vi om det er nok. Og her holdt det i hvert fall. And battle. Så er det det spørsmålet her da. 31 tanker. Og her har vi 4 og 14. Ja, dette er nok. Ja, det var nok. Jeg mente egentlig å flytte den som hadde flest tanker først, men And battle. da har vi fått tatt ut den. Message. Det var en fantastisk Add planet station. egentlig. Surface. Planet information. Der har du liksom alt, bortsett fra Rhenium. Surface. Attention. Oi. Morgul Kal Alliance has overcome the Falonians. They declare war against you. Det er det jeg tenkte jeg skulle hindre i stad, men da får jeg bare overleve og slåss mot begge. Starmap. For jeg mener at du skal kunne gjøre noe for å stoppe det, men da må jeg kunne finne et eller annet fly som er et eller annet sted, men jeg vet ikke. Jeg følte jeg fløy jo rundt nesten overalt med tredje flåten min i stad, så Back. Ship. jeg fant ikke ut av det. Control panel. Det er ikke så farlig uansett. Du trenger, så lenge du tar ut Morguls, så trenger du aldri å bekymre deg over Kall. Back. Du møter jo større Shit. flåter da, når du skal slåss. Back. Gjør vi nå? Watch out, baby. Ser ut som at jeg tar i rommet i hvert fall. 30 hunter, 20 fighter og 3 destroyer ødela jeg. And battle. Så spørs om dette er nok da. Her har vi 30 stykker av de er i ræva. 30, 20. Så jeg burde det. Så tar vi tid dårlig først. Ja. Da tok jeg ut Morguls. Det var mer enn jeg egentlig forventet. Da har jeg eliminatet Morguls. Attention. Da fikk jeg coordinates of 3 unknown solar systems. Det lønner seg å vente med å dra dit. Og så bare bygge seg opp. For at det du møter her er mye verre enn det jeg har møtt her nede. Og det er fullt ut mulig å gå hit med en gang, og sikkert klare det. Men det letteste er å bruke tida nå, og så bare bygge seg opp til en tar en sinnssyk her, og så bare kjøre gjennom spillet. Fordi at jeg kunne ikke gjøre det her nede med Jade og de rommestene som var her. Hvis ikke jeg hadde gått hit, så hadde de blitt eliminatet av Morguls, og Morguls hadde bare angrepet meg. Jeg hadde ikke hatt våpen. Zoom out. Og jeg måtte dra innom system 2 og 3, og så finne de rommestene her for å få tank og litt forskjellig, og så finne planeten til Morguls. Planet. Hvis ikke så får jeg ikke... Hvis ikke jeg gjør det, så kan jeg ikke ta Morguls.
Og Morgels vil bare angripe meg, og til slutt så har de liksom tusenvis av skip og knuser deg, uten at du egentlig kan gjøre noe. Så du er nødt til å dra til system 2 og 3. Det lønner seg hele tiden å bygge litt, men nå har jeg en pause som... Det er ingenting fra system 4, 5 eller 6 som kommer til å gjøre noe som helst før jeg går dit. Hvis ikke jeg husker feil. Så den strategien jeg brukte før, for å runde det spillet her, det er også bare bygge meg opp. B. Det er ikke akkurat det mest spennende gameplay å sitte og se på, men det er også holde på sånn som jeg gjør, bygge kolonier i fred og ro, bygge meg opp og bygge destroyere, ha en 100 destroyere eller noe sånt nå, masse hauger av battle tanks og bare ha en super her. Og så får du jo bedre skip og sånn, også når du kommer til de nyere stedene, men bare ha en totalt overlegen latterlig her. B. Og bygge det opp, og så blir spillet veldig mye lettere. Og dette er liksom det punktet i spillet hvor du kan gjøre det. For du kan ikke gjøre det tidligere. B.